Mennesker som er vokst opp og opplært de autoritære, patriarkalske og hierarkiske kulturer har, på gjennomsnittet, et annet synspunkt på ytringsfrihet og dens innhold enn en gjennomsnittsperson som er oppdratt i og har vokst opp under mer demokratiske samfunnsforhold. Denne forskjellen synes å komme til syne i ordskiftet om ytringsfriheten mellom Hatem Ben Mazor og Christian Tonning Riise i Aftenposten. Det autoritære tankesett illustreres godt av innholdet i følgende skriftlige uttalelse av dr. Mohammed Tahir ul-Qadri, lederen for Minhaj ul-Quran. I sitt brev til all verdens ledere i forbindelse med den meget omtalte Mohammed-filmen skriver han, sitat begynnelse. Jeg skriver for å uttrykke vår dype bekymring for at den ærekrenkende filmen har drevet de fredselskende muslimske massene inn i enda en trussel av ekstremisme og terrorisme. Det har stilt dem overfor en alvorlig utfordring med de bekymringer og den uro den fører med seg. Det er et historisk faktum at et folk ikke tolererer at deres politiske eller nasjonale ledere blir ærekrenket, for ikke å snakke om at muslimenes opphøyde profet med over 1,5 milliarder tilhengere i verden blir vanæret. Profeten er samfunnets høyeste ære som ingen mennesker må bringe vanry. Sitat slutt. Det er så absolutt ikke et historisk faktum at et folk ikke tolererer at deres politiske eller nasjonale ledere blir ærekrenket. Det er imidlertid et historisk faktum at det har eksistert og fremdeles eksisterer samfunn der folk flest har meget god grunn for å føle frustrasjon, fortvilelse og også hat til styresmakter som er ytterst despotiske og sterkt undertrykkende, og som setter sterke begrensninger på ytringsfriheten til folk flest. Slik har det vært i Europa også i tidligere tider, og det er først etter den andre verdenskrigen at en kan snakke om at menneskerettighetene, og herunder ikke minst ytringsfriheten, er blitt ansett som toneangivende verdier for enkeltmenneske og samfunn. Dr. Mohammed Tahir al-Qadr har tatt til orde for de sårede følelses tyranni, med sitt krav om at hans hellighet skal være alles hellighet. Aldri vil vi gjette for den slags trusler, om at dersom ikke vi gjør som Dr. Mohammed Tahir ul-Qadr vil, så vil fredselskende muslimer bli voldelige. Hans hellighet er ikke annerledes troendes eller ikke troendes hellighet. Det må han og alle andre muslimer begynne å forstå.